Partisekretær Raymond Johansen talte denne uken til Arbeiderpartiets landsstyre. Johansen trakk bl.a. frem prosjektet Herfra til 2029 som en av nøklene til valgseier i kommunevalget. Viktig for å vinne valgene er at vi snakker om de store velferdssakene, hva vi skal gjøre fremover for å bedre eldreomsorgen, fortsatt sikre at alle er i arbeid. Så skal vi få fram de klare skillelinjene mot de mørkeblå alternativene som Høyre og Fremskrittspartiet innebærer. Du trakk frem denne treenigheten for velferd. Kan du få utdype den litt? Tre ting som kjennetegner den norske modellen. Det er at det er et moderat skattenivå, men et bredt skattegrunnlag. Det betyr at når det er mange folk i jobb, så er det mange som betaler inn skatt, og man kan bruke det på velferd. Det andre er at vi har en sterk offentlig sektor som leverer gode og moderne tjenester. Offentlig sektor i Norge har hele tiden klart å tilpasse seg folks endrede behov. Det at vi nå har full barnehagedekning gjør det mulig for begge familier å være ute i jobb, leve sine liv, følge opp den utdannelsen de har tatt. Og det er det andre typiske trekket. Tredje typiske trekket ved den norske modellen er det såkalte trepartssamarbeidet mellom staten, arbeidsgivere og arbeidstagere. Arbeidstagerne, landsorganisasjonen i Norge, har tatt et vesentlig ansvar ved at de har sett utover lønnskampen, gått inn for moderate lønnsoppgjør, som har sikret dem innflytelse, lav rente og store investeringer i arbeidsplasser i Norge, som gjør at Norge har en bedre basis for å ha arbeid, selv om de har folk som jobber der med høyere lønninger. Det er unikt med norske modellen. Ja. Jeg trakk da frem 2029, herfra til 2029, som er ditt visjonsprosjekt, eller Arbeiderpartiets visjonsprosjekt. Kan du fortelle litt om ståa der? Det er ikke bare visjonsprosjektet vårt, det er det også. Men det er å fortelle om at den politikken vi fører i dag vil ha betydning for hvordan Norge er om 20 år. Og det er 130 steder i landet som skal diskutere herfra til 2029 fram mot jul. Og vi er også så heldige at nå åpner velferdsportalen om kort tid, så du kan delta på Mitt Arbeiderparti og diskutere velferdspolitiske temaer, klimapolitiske temaer og også integreringspolitiske temaer. Så du oppfordrer alle til å klikke seg inn der? Om du er sent oppe en kveld og ikke har noe annet å gjøre, klikk deg inn. Eller om du er ivrig rett etter skolen eller rett etter arbeid, klikk deg inn, delta på debattene, kom med innspill. Får vi gode innspill fra dere, så blir også Arbeiderpartiets politikk enda bedre.